Andreas, har du prompet? Har du prompet? Hallo, hallo. Det var noen som ville se hvordan jeg lastet opp en video, sant? Så da tenkte jeg at jeg kunne vise hvordan jeg gjorde det. Det skal gå ganske kjapt, sant? Så det første jeg pleier å gjøre, det er å snakke inn i den mikrofonen mens jeg bruker denne musen her. Jeg velger hvordan jeg gjør det på Xboxen sin, det er ikke akkurat så interessant hvis jeg filmer på data. Så det første jeg gjør det er at jeg bare spiller og snakker, helt foran det. Og så snakker jeg, sant? Og så skriker jeg 20% mer enn det jeg egentlig gjør. Så filmer jeg bare. Og så når jeg er ferdig å filme, da sånn. Og så når jeg har liksom snakket og filmet, jeg kan ikke filme og snakke, så jeg må liksom ikke først, har jeg en videofil. Så har jeg en lydfil. Så tar jeg inn musikk. Og så bruker jeg dette programmet her. Og det ser sånn ut. Ja. Og da gjør jeg bare sånn. Og så er det bare lastet opp. Og så hva jeg bruker. Det er en selveste Roxio Game Capture Pro. Jipp, jeg er med i Roxio-familien. Neida. Noe mer å vise. Tja. Jeg har ikke filmet snakket noe, jeg nettopp filmet en Assassin's Creed-episode. Den kommer sikkert ut. Den har sikkert kommet ut før når jeg legger ut denne videoen. Ja, men det er ikke noe mer å vise da. Så da sier jeg ha det.